Lars-Erik Blokhus som kommer her, vokalist i bandet. Du, hvilke forhold har du til Prince? Ikke så stort som de to her, men jeg har vel to plater. Jeg har Diamonds and Pearls og Very Best Of, det? Den veldig bra. Ja, den veldig bra. Da har du det grefsa, det. Ja. Og så har jeg alltid syntes han har så kule gitarer. Men du, har dere laget noen bra coverlåter? Og vi har? Ja, av Prince. Nei. Vi har ikke laget dem, vi har spilt det. Ja. Hva betyr det? Hva betyr? Er dette noe som ikke egner seg sånn? Kristian, du blir så... Nei, men vi kan snakke om det etterpå. Ja, det kan vi gjøre. Vi kan bare si sånn at det var Purple Rain som fikk en litt annen tekst på norsk. Uten at vi skal utdype det med seg. Nå ble jeg liksom litt nysgjerrig her, men vi får ta dette med gutta på kammers etterpå. Men du, OA-låta nå da? OA-låta som egentlig ikke er noe OA-låt? Ja. For alle første gang skal den framføres nå. Ja. Kristian, greier du deg? Herregud. Er du glad i mesterskaps? Dritter i Prince nå. Nå er det ordentlig for alle. Ja, mesterskapen kan være gøy, det. Men du, stemmer det at den aldri før har vært framført på TV? Det er første gangen. Det er det. Så kult, da. Ja. Så dette er verdenspremiere? Verdenspremiere, faktisk. Oi, oi, oi. Her sitter vi. Ja, vi er heldige. Ja. Det er historisk å skrives i God Morgen Norge. Du, skal du stikke bort til gutta og gjøre dere klare?